Takk, president. Under henvisning til foregående innlegg kan man si at noe av problemet at man ikke helt sikker på hva regjeringen vil med kommunesektoren etter å ha lest en melding fremmet av regjeringen. Det har vært påpekt av andre at meldingen inneholder mange fine verdier som ikke noe forstandig menneske ville finne på å ta avstand fra. Men politikk jo mer enn å ramse opp honnørord, selv om jeg også kjenner noen som begrenser seg til det. Politikk av og til også å prioritere mellom verdier og fortelle hvilke avveininger man gjør mellom gode verdier, og rett og slett også hvilke prinsipper som i kollisjonstilfelle har forkjørsrett. For de som ønsker å orientere seg om hva regjeringen egentlig mener om kommunesektoren, så kanskje ikke denne meldingen det beste stedet å starte. Og da vil jeg også under henvisning til forrige innlegg, som etterlyste opposisjonens syn, så kan jeg i hvert fall redegjøre for Høyres synspunkter og våre hovedprinsipper. Det 1. Nærhetsprinsippet. Alle beslutninger bør tas nærmest mulig den som blir berørt av beslutningene. Og det skal være åpenhet om resultatene, slik at offentligheten kan ha en begrunnet oppfatning av hvordan tilliten forvaltet. Helt elementært i høyrestyrte kommuner som skoleeiere for eksempel. Igjen en debatt om ting skal skje skjult eller åpent. Punkt 2. Vi må akseptere at ikke alle løsninger blir like. Forutsetning for eksempel for nyskapning nettopp basert på at noen begynner å løse oppgavene annerledes enn tidligere. Det bør også gjelde offentlig sektor. 3. Sentrale politikere må akseptere at lokalbefolkningene i de forskjellige kommunene velger forskjellige prioriteringer og forskjellige løsninger. At det kan utvikle seg forskjellige politikk fra kommune til kommune, og som kan også avvike fra hvordan man mener den ideelle verden skulle vært bygget opp, sett fra et saksbehandlerkontor i Oslo. 4. Ikke betrakte lokaldemokrati som et påtvunget og nødvendig onde, men rett og slett fordi man kan styrke beslutningene ved å ta i bruk den lokale kunnskapen som gjør at beslutningene blir bedre. Og det også utrolig flott at i hvert fall et politisk nivå i samfunnet ikke så oljeinfisert. Her i denne sal så kan man kanskje si at man i bakgrunnen kan øse litt av oljekildene, men det prioriteringsarbeidet som gjøres i fylker og kommuner jo nettopp ut fra at man har rammer og reelt prioriterer hver eneste dag. 5. En klare arbeidsdeling mellom sentrale og lokale myndigheter. For at velgerne lokalt skal kunne holde sine folkevalgte ansvarlige, må det fremkomme klart hvem som har ansvaret. Det reduserer også muligheten for å skyve det reelle ansvaret over på andre. 6. Inntektssystemet må gjennomgås slik at kommunene i større grad lever av egne skatteinntekter enn som i dag, hvor de stadig blir avhengig av mer statlige bevilgninger og dermed også føringer. Selskapsskatten må i hovedsak tilbakeføres fra stat til kommune. 7. Færre øremerkede tilskudd. Det gledelig at det har vært en nedgang i andelen øremerkede tilskudd, men nå det en trussel fra en annen kant, nemlig underfinansierte statlige reformer. Særlig problematisk det der staten gir publikum direkte lovrettigheter som kommunene skal innfri, men uten at inntektene økes tilsvarende. 8. Staten må samordne sine egne sektorinteresser og avveie disse mot behovet for meningsfylt lokaldemokrati. Det nemlig sånn at hvis man fortsetter det uendelige styringen mot byråkratstyret, så blir det lokale selvstyret titulært, eller som vi også sier, et tomt skall. Statlige pålegg og standardkrav på de enkelte sektorer må gjennomgås med sikte på sanering, slik at det kan bli større slingringsrom for lokalt skjønn. 9. Fylkesmannens generelle tilsynsplikt etter kommuneloven og særlover som pålegger kommunene plikter skal legge vekt på at kommunestyret har fattet lovlige beslutninger innen lovens forsvarlighetsstandard og ikke overprøve innholdet i de lokale folkevalgtes beslutninger. Hvis du ønsker å delta i lokaldemokrati, så må du stille på liste og melde seg på i lokaldemokratiet, og ikke føle seg fristet til å bruke de fullmaktene de har fra sentralt hold. 10. Anvendelse av plan- og bygningslov og arealdisponering skal fortsatt være kommunenes hovedoppgaver. Statlige instansers innsigelsesmuligheter skal begrenses til et minimum, da bare nasjonal felleshensyn tilsier det.
Og sist, men ikke minst, størrelse teller. Vi må satse på at beslutninger blir tatt på et lavest mulig effektivt nivå, ikke på et lavest mulig kunnskapsnivå.